Hei, velkommen til neste episode av hva enn dette er. Vi holder jo på å legge epoxy på gulvet. Vi har nå isolert en vegg, og det er på denne veggen som vi nå har isolert, som vi også skal ta og feste inn dieselvarmeren som ligger bort på benken. Men vi kommer nok til å montere dieselvarmeren på utsida og ha varmeluften komme inn gjennom veggen. Nå først skal vi lage en liten ramme, et lite hus som dette her kan leve på. Så vi starter med å lage den ramma, og så kan vi ta og få montert det ute og bare høl i veggen. Bare høl i den splitter nye veggen min. Jeg kom nettopp på at jeg har de dørene her som jeg kan bruke som fronter, som gjør det lett å komme til og vedlikeholde. Gjenbruk.
Vi da 2 uker fram i tid, eller 2 uker fra siste klipp. Jeg har fått brukt den noen ganger. Det tar cirka en time å varme opp garasjen, sånn at det varmt og godt å jobbe her. Og det uten isolasjon i tak. Altså, det en vegg som isolert. Det har ikke noe å si på isolering, det. Så hittil så jeg kjempefornøyd med setupen. Slet også litt med at jeg fikk det ikke til å starte, og det var også fordi at koblingene på det elektriske noe dårlig. Den ene pinnen inni ene koblingen hadde bøyd seg ned, og var ikke koblet i, som gjorde at hele systemet ikke ville fungere. Så der måtte jeg da ta en liten feilsøking og fant da den ene pinnen som var bøyd. Fikk bøyd den tilbake, og alt startet opp igjen. Så hittil så synes jeg dette her har vært kjempebra tillegg til å ha en garasje. Så jeg vil helt klart anbefale andre som har det kaldt å installere en dieselvarmer. Takk for meg!